Du, hvordan kunne han på kaféen vite hvem jeg Og han? Han har sett et bilde jeg har malt. Tror jeg. Et bilde du har malt her? Av meg? Hvor har han sett det? Jan Olav. Hvordan vet du hvem jeg Og hvor jeg bor? Kjenner du meg virkelig ikke igjen? Nei. Ja, hjelp meg. Gi meg et stikkord. Ja, hvor mange ekorn har du kjent, da? Hæ? Jeg et ekorn, jeg et ekorn. Det deg? Ja, selvfølgelig. Vi var jo sammen hele tiden. Hvorfor kunne du ikke bare sagt det med en gang? Ja. Jeg ville du skulle oppdage meg på nytt, da. Sånn som jeg nå, i dag. We don't go out, we don't go out like that. Time traveling, it should be happening. You know what we're about, that's not how we go out. Time. Tror du på evigheten? På evigheten? På et liv etter døden? Nei. Vi har skapt oss stjernestøv, og det et under at vi deltet at finnes. Og vi her bare den ene gangen. Ja, men denne gangen nå. Jeg vil være her for alltid. Ingenting for alltid.